Hei sammen, og velkommen til en ny vlogg. Nå er det faktisk over to måneder siden siste gang jeg vlogget, tror jeg, eller snart to måneder siden. Siste gang var vlogmas, tror jeg. Så, det som skjer nå er at nå skal jeg gå og våtgjøre denne beautyblenderen. Ja. Så nå skal jeg bare sminke meg kjapt mens jeg pakker make-up-baggen min. Så kan jeg fortelle kjapt da hva som skjer og sånn. Jeg skal til Trondheim sammen med pappa. Grunnen til at jeg skal til Trondheim på en tirsdag og var der på en onsdag, er fordi at jeg skal filme med NRK. Det blir veldig gøy. Å, herregud. Så det blir kjempegøy. Med Newton skal jeg filme med. Forrige uke så var TV2 her, og intervjuet meg litt sånn der, og nå så er det Newton, så det er kjempegøy. Jeg synes det er helt sinnssykt gøy og sånt her, at jeg får oppleve sånt her. Nå har jeg på sminke fra før, men jeg har ikke på ansiktssminke. Jeg må liksom bare kjappe meg og ta opp i et eller annet her, for vi skal liksom dra om sånn 40 minutter. En annen ting jeg tenkte å ha var at jeg tenkte å vlogge på denne her turen da, hvertfall, for å se hvordan det går. Jeg er ganske stresset. Så nå bare jeg egentlig make-upen min samtidig som jeg driver og... Jeg tenkte at jeg kanskje skulle... Vi skal utforske! Ettersett, vi skal utforske Trondheim i dag. Pappa og jeg, det er valentinsdagen i dag. Sånn, nå babler jeg veldig mye ut av temaet. Det blir veldig gøy opplevelse. Jeg har aldri vært i Trondheim før. Tror vi snakkes når jeg er ferdig med å sminke meg. Sånn, så nå har jeg bare puttet på litt hudsminke. Bare for å kvikke meg opp, for jeg var så rød i ansiktet. Så her har jeg liksom bare pakket. Pappa og jeg pakker i samme koffert. Jeg personlig synes de her er veldig kule. Og jeg har på meg rød joggebukse. Ja, da skal jeg bare pakke ferdig, og så snakkes vi. Da er vi klare til å dra. Kan jeg bare ha det nytt? Da drar vi. Vi sitter på torp i en halv time. En og en halv time. Skal vi på tur? Har vi billetten din da? Ready. Nå er klokka 8:50, og ut og spise frokost. Jeg skal møte opp 9:30 på NRK, så vet du hvordan dette går. Det er fortsatt veldig deilig, altså. Så, jeg skal ta taxi til NRK. Det stod at det tok 13 minutter med bil, men siden flestparten av taxisjåførene kjører sin griser, så tar det nok 8. Say you like that. If I hate you, then find someone new. Nå blir det sånn filming, du vet, når folk er sånn, hva er det her for noe? Hva er det her for noe? Velkommen til NRK, sted hvor drømmer... Gjør ikke det? Det står REC. REC betyr recording. Velkommen til NRK, sted hvor drømmer blir til... Drømmer blir til... Drømmer blir til... Hva er på agendaen i dag? Nei, det er film litt da, ta litt bilder. Ta litt bilder. Dette er da kamera til en sånn YouTube... Jente, okay. Amalie Olsen. Spennende. Så jeg tar en YouTube takeover på henne. Har hun, er det mange views? Jeg vet ikke, jeg tror det. Kidsa liker henne. Håper kidsa liker det. Ja, det håper det. Så her er da altså lobbyen til NRK. Inn her er nyhetene. Jeg har fem i stemme i dag fordi Amalie har sminket meg. Det endret stemmen seg også. Veldig bra jobb, Amalie. Jeg synes bare måten du bare la på den høyskyggen. On fleek. Og neglelakken. Erta det kanskje fordi jeg synes at neglelakken var... Dårlig lagt på, men jeg synes det var veldig bra. Se her, sminke om meg, og jeg har sminket meg. Sminke for meg, pek. Sminke for dyr. Dyr sminke for Granos Extreme. Men du får 20% rabatt hvis du kjøper Granos Extreme akkurat nå i dag. Bruk hashtag Stian Sande på granos.com. So I choke you down just like a pill.
airfare gay! Fiksa sminken. Nå skal vi gå fra svart til en hårfarge jeg ikke vet, for det Olsen som skal bestemme. Jeg vil være en liten, nei, en stor versjon av deg. Se, vi har samme brillene. Du har hipster level 9. Der er hipster level 10. Ja, så nå er det bare å gjøre oss klare, og så kjører vi om. Vi på frisørsalong, og klokka Amalie har vært på fylla med faren sin, så ja. Hun er litt hangover nå. Nei, jeg ikke. Nei. Hei, jeg heter Amalie Olsen. Du må snakke dialekten min, da. Hei, jeg heter Amalie Olsen, og i dag skal vi ha om hårfarge. Du sier ikke hva du skal gjøre på videoen din, eller det? Intro. Hei, velkommen til en ny video. I dag skal vi leke nødt eller sannhet med... Leike. Frissa. Jeg sier ikke leike, frissa. Jeg sier leke. Frissa, da. Frissøren. Frissa. Frissøren? Ja, henger jo her på frissa. Ja, ja. Da du dyr seg på traktor. Vi sitter her på frissa. Det var sykt bra første gang du gjorde det. Det var bare, jeg tar den en gang til. Ja, det var herlig. Få finne noe som rimer på frissa. Det er ikke du som burde ha Justin Bieber genser på, det er Justin Bieber som burde ha din genser på seg. Har nettopp tissa. Det ligger en karriere der, altså. Ja, jeg har tenkt på det da. Ja, rapping, ja. Vlogging har vært dårlig. Drar du til staten og blir hiphopper? Jeg elsker det. Du har alltid gitt den der den gangster-vipen. Vibben? Den rappte gangster-vibben, ja. Du sa jeg stussa litt der. Det var veldig bra form på. Ja, og så se litt ut som du liksom... Skjer på håret. Og så gikk jeg... Hva da? Som sånn ond, heter det. Jeg må se her oppå. Sånn. Oppå her, og jeg er litt sånn... Åh, skal jeg bare stå sånn her, da? Ja, sånn. Så spiller jeg frem, da. Det er sånn. Enn jeg lenger ned, nærmere. Yo! Sier du også subs, eller sier du subsa? Sier du det? Subsa? Nei, jeg kaller dem Olsenbanden. Nei, sier du det? Og så med tørking. Sitter og venter. Purple bitch. Jeg trodde jeg skulle ha lilla hår, men jeg tror det blir rosa. Det styrer jo kamera. Hei, jeg er Amalie Olsen, og velkommen til. Her, nå begynner håret til Stian å bli ferdig. Rosa som en barneroppe. Lilla. Det er litt sånn rosa lilla. Men nå ser man ikke det hele tatt da. Er det mer fra din vinkel? Ja. Er det det? Vent da, det er mer der. Du ser det der. Ja, den blir søst. Ka-ching! Hvor er mine briller? Jeg finner ikke mine briller. Ser som en drag queen. Ja, her er avkommet, utkommet. Ja, det er et av mine siste verk, er det ansiktet her nå. Ganske fornøyd med den topplinja der, se på toppen der. Cut crease. Cut crease. Åh, snakker om havfrue. Det er fortsatt rosa, det er bare fordi jeg har svart av ditt. Så, nå er vi på flyplassen, nå skal vi hjem. Så det har vært en veldig bra dag, eller et bra døgn. Så nå gleder jeg meg til å komme hjem og sove. Det er veldig sliten. Og alle på NRK var veldig hyggelige, og det var veldig, veldig, veldig gøy. Så gleder jeg meg til å få se alt på nytt og sånn, så jeg informerer om når det er. Nå har jeg kommet meg hjem, og klokka er 11 på kvelden. Og så hadde jeg tenkt å vise dere litt av innkjøpene mine. Som regel når jeg er ute og reiser eller er andre steder, så spør jeg alltid folk, hva kjøpte du? Kan du vise hva du har kjøpt inn? For jeg var i Trondheim og sånn, men jeg filmet i hvert fall minuten. Som kommer da på TV og på YouTube. Jeg kommer til å linke til alt sammen når det kommer. Det var veldig gøy, jeg er veldig glad for at jeg kan oppleve sånn. Få muligheten til sånt, liksom, det er jeg nesten aldri. Så ble jeg bruke, etter at jeg føler noen sminka, ble jeg bruke Tea Tree Water fra Lush. Her egentlig bare gjør toner huden, og så... Har jeg ikke å ta det. Så, jeg kjøpte YSL sin touch-klat. Dette er ikke en concealer. Mange som tror at dette er en concealer. Liksom klager over den for at den er så dårlig dekkevne. Jeg bare,
It's not a concealer, okay? Dette er egentlig en highlighter. Så jeg tok den her i fargen 2. Den var ganske lys. Jeg tror nok det går fint. Og den kostet vel 300 kroner, eller noe sånt. Og så kjøpte jeg en foundation fra Clinique. Fordi jeg har bare Estee Lauder foundation min og Colorwear, nei. Noen andre som er alt for mørke for meg nå, så jeg trengte en ny. Den her ser litt for mørk ut, for å være ærlig. Men jeg skal bruke selvbruning, og jeg skal ta litt sol, fordi jeg mangler D-vitamin. Men her er i hvert fall Clinique sin Beyond Perfect Foundation pluss concealer. Og det som er så kult med den her, er at den har sånn sykt fancy applikator. Jeg hadde rett på huden, og så blendet ut med en. Den koster rundt 400-500 kroner. Så kjøpte jeg meg en ny fotoskrem, for den her har jeg nettopp brukt opp. Og det her er Clinique. Dramatically different. Det er favoritten min. Den bruker jeg når jeg har veldig tørr hud. Nå prater jeg bare bullshit her. Nå bruker jeg bare masse tid på å prate. Det var jo 200-300 kroner rett i dag. Men det var egentlig dagens vlogg. Eller denne vloggen. Jeg håper i hvert fall at dere likte den. Og alt sånt der. Og hvis dere følger meg på Instagram eller Snapchat, så har dere kanskje... Eller ikke Snapchat, for jeg snappet. Men hvis dere følger meg på Instagram, så har dere sett masse sneak peeks og... Litt sånn der. Ja, hva mer skal jeg si? Ja, så det jeg skal gjøre nå er en oppe brydene, så skal jeg legge meg. Så håper jeg at dere likte vloggen. Og som sagt, så sier jeg fra når alt dette kommer på TV og sånne ting. Denne vloggen kommer nok veldig nærme når du kommer på TV, så kommer det ikke rett etter at jeg har kommet hjem. I og med at da får vi liksom NRK og jeg får samarbeidet litt med de videoene vi legger ut da. Vi høres i min neste video, så hei da! Do me in the worst way.